Ja, rugby. Nå nærmer det seg sesong. Hva tenker du om den sesongen som nå står for døra? Det er veldig spennende. Vi har et godt lag. Vi har trent veldig hardt i vinter. Og så jeg er veldig, veldig fokusert på det. Ja. Noen tipper dere jo høyt. Jeg så Eik, de tippte dere på 10. plass. Hva tror du? Jeg kjenner jo folk, for jeg har sett noen som Espen Skogen her, og de er ikke helt litt andre, men vi har ikke fokusert så mye på det egentlig, hva folk har tippet oss. Vi har bare fokusert oss på å bli best mulig, og bli bedre enn i fjor, og så får vi bare ta en kamp en gang i morgen. Men så klart, vi vil jo høyere da, så det er ikke det det står på, men vi tar en kamp om morgen, så får vi se hva det går. Ja. Har du noen personlige mål for sesongen? Ja. Og på mandag braker det løs mot Brann. Ja, det blir veldig kjekt. Alle har sett frem til seriestart, så klart det blir en veldig lang preseason, så blir det veldig kjekt å begynne på serien igjen, begynne på det som virkelig betyr noe. Takk skal du ha.